Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag spiller vi som klart Minecraft med Mr. Modkey her. Hei. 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 Ja, i dag skal vi spille noe shit, parkour. Dette kan bli mye rage, mye wow, so much wow. Så ja, vi kan også accept. Let's do this! Jeg vil ikke. Den her så ikke lett ut. Den hører ikke det. Ok, så ønsker oss lykke til, folkens. Åh, oh, shit, det her kommer aldri til å gå bra. Jeg falt allerede, jeg. Hello. Ja, det gjorde jeg også. Ah, shit, jeg feilet på første hoppet. Jeg feilet på første hoppet igjen. Ja, nettopp. Jeg feilet på første hoppet igjen. Skills. Shit. Oh my god, jeg kommer til å ta så langt. De, nei! Nei, jeg sa jo ikke, du lager parkour-video, det er dritt. Jo da, det går bra. Nei, det gjør jo ikke det, du har tatt 6 ganger allerede. 7. 8. Hvordan får du det der? Jeg klarer ikke først å hoppe. Yes, jeg klarte jo å komme til meg til den ene obsidian-tårnet. Yes, jeg klarte først å hoppe. Nei, men if! Ja. Må advare mot banning. Nei, jeg skal ikke banne, det går bra. Det går bra, nei! Nei, men det er nok jeg som kommer til å banne etter hvert. For jeg klarer jo ikke første hoppe engang. Er det checkpoints på den andre der? Ikke på obsidian-tårnet, nei. Fuck. Der har vi banning. Ja, men det er lov til å banne på min kanal. Da så. Nei, men det er potet. Ja, jeg har fortsatt ikke kommet forbi første opp igjen. Nå har jeg kommet til tårn 2. De skal få seg en god latter når de ser på videoen din, ass. Jeg kommer ikke faen ikke forbi første... Oi, jeg må bort. I'm ok. Faen, skjønner at Minecraft er så laggy nå, jeg. Sier jeg og har over 100 FPS. Ja, dette er maks 60. Hjelper det? Det er mer stabilt, da. 60. Nei, men if! Ja, folken, der ser dere deg, da. Yeah, fuck yeah! Folken, nå begynner vi å hjelpe litt her! Glem det. Glem det. Glem det. Glem det. Nå vet jeg hvertfall sånn cirka hvor lenge videoen varer da, siden du står på siden der. Jolosverd. Ja, 2 minutter. Du har ikke kommet her til første tårnet enda. Nei. Jeg har en følelse at jeg vet hvem som vinner. Ja, jeg er ikke stort bedre selv da. Før du har fått komfort til første tårnet da. Andre tårn heter det. Eivind ringer meg. Ja, jeg bare la på. Oh my god! Jeg klarte det! Hvor er du hen? Kan jeg se deg noe sted? Nei. Er den her banen lang? Jeg håper ikke den er lang. Jeg tror den er lang. Håper det er en av de vi klarer på 5 minutter. Nei. Vi og maps på 5 minutter, det går ikke. Nei, men hei! Oi, jeg så deg. Gjorde du? Jeg skulle vinke til deg, men så bare falt jeg. Jeg kommer tilbake, det går bra. Hvor skal jeg? Nå er jeg opp her nå. Det var veldig kjedelig å gå rundt det ene, faen! Nei, spawner jeg helt her igjen! Ja, jeg har ikke funnet noen checkpoints enda. Jeg liker ikke parkour. Jeg liker det ikke. Hvem er det som liker? Jeg likte det før, men så spilte jeg på denne serveren, men nå liker jeg det ikke lenger. Det skjedde noe magisk, men... Ja, det var 30 ganger nå. 29, 30, ok. Jeg var på vei til å falle. 31.
Speedrun, speedrun, speedrun! Ja, jeg klarer ikke den første delen med mindre jeg speedrunner. Jeg har klart nesten jeg speedrunner nå. Nei, men i... Koselig å ha med deg, ja. Parkour, parkour! Parkour, parkour! Fuck. Jeg hater denne mappen. Jeg hater den som laget denne mappen, og jeg hater... alle de andre mappene han har laget. Nei, det første vi tok, den Snake Axe-ile. Jeg synes den var helt forferdelig, jeg. Den klarte vi i hvert fall. Ja. På under 30 minutter. Jeg viser hvor mange mapper det er en gang. Faen. Helvetesoppe. Du har funnet helvetesoppe, ja. Ja. Nei, egentlig ikke. Skjermetegnet er på 40 fps. Den her var ikke sånn kjempeille. Oi, hva er dette? Yes! Klarte du? Ja! Yes! Hva faen? 5 minutter. Yes! Jeg burde filme meg også, sånn at du kunne hatt en sånn miniskjerm av meg, holdt jeg på å si. Du bare bytte av meg på skjermen, ja. Du bare sendte. Jeg bare bytte en sånn minigreie av meg ned på hjørnet. Hva faen skjer med det, ja? Du liksom klarte den så fort. Det var bare et par tårn. Skal vi ta hub nummer 6, er det vel? Skal vi ta en game til, altså? Ja. Jeg regner med at du kutter mellom de partene der vi finner hverandre. Ok, skal jeg invite deg, da? Ja, det er min tur. Nei, du tar sånne drittbaner. Alle baner du har tatt har vært drittbaner. Og bare sånn så heter det. Nei, jeg kutter ikke. Full editing. Å, men i... Ser du det her? Ser dette lett ut for deg? Det ser ut som den som har laget banen og bare plassert masse random og blokker. Fuck, jeg feilet. Har vi feilet alt? Way, jeg liker ikke at det er skilt der du står this way. Åh, jeg skal bort der, ja. Ok, greit. Oh my god. Hvor i søren skal jeg? Du har masse kobber, det hjelper. Isparkour, min favorittparkour i hele verden. Oh my god. Faen. Denne parkouren var kanskje ikke så ille, men... Åh, jo da, helvete stoppe. Kanskje ikke, jeg klarte den. Hardcore parkour! Hardcore parkour! Faen. Oi, men i søren... Faen. Kan ikke du ta den parkouren her for meg? Jeg liker ikke cobweb. Nei, jeg har akkurat samme parkour som deg. Ja, men da kan du vinne for en gang skyld! Jeg har aldri vet hvordan det gjør. Er det en... Eller... Jeg ser den... Jeg tror jeg ser den flybanen, faktisk, herfra. Hæ? Hvis jeg tar... Jeg har render distance 32, jeg. Så jeg tror jeg ser flybanen, faktisk. Er du sær? Har de laget det i samme verden? Jeg tror det. Nei. Nei. Har du ikke davet ennå? Nei, jeg har ikke det. Hacker? Nei, men i pusset! Jeg falt, men jeg var heldig. Jeg landet på start. Oh my god, jeg falt inn i cobweb. Jeg landet på start, faktisk. Jeg må lære meg at ikke jeg skal velge maps. Det ser du. Når jeg velger maps, så blir det ofte bedre. Du har spilt deg før, du. Nei, jeg har faktisk ikke det, helt ærlig. Hacker. Du er en hacker. Det er en av de banene som kommer til å ta 500 år. Nei, nå falt jeg. Ja, faen på tide. Hallo. Jeg vil falle her, Sir Cobweb.
This is game of goodbye Open Studios. Open Studios, alle sammen. Open Studios, gå til deres kanal og ha... Dislike alle videoene deres. Hvor skal jeg? Skal jeg rundt? Oh my god, hvordan skal jeg komme rundt det kobbebet der? Kom du dit nå? Nå kommer du ganske høyt opp, jeg. Nei! Din lille luring, som han henne sa. Der, ja. Faen. Jeg overlever. Kobweb. Kobweb. Helvete toppe. Kom igjen da, faen. Den starten er så kjedelig. Starten er lett. Ja, men den er kjedelig. Heller kjedelig parkour enn dødelig parkour. Er det ditt jeg skal? Brukte vi 5 minutter på den forrige... Ja. Vi har brukt tid til 3, ok. Vi har løpt i cirka 10 minutter video snart, da. Ja, Skita full. Å nei, her er helvetes oppe. Det var her jeg døde siste gang. Nei, det var det ikke, det var her. Iron bars. Åh, det er ille. Oi. Fanne. Kom on board. Hvorfor føler jeg at vi skal opp hele det fucking... Jeg er inne i et eller annet. Jeg har null anelse om hvor jeg skal, da. Det er chillt velkommen ombord. Skal jeg parkour opp hit? Kanskje? Kanskje? Åja, glass pane parkour. Her. Jeg fall. Lalalala. Glass pane parkour. Min favoritt parkour i hele verden. Jeg hater den som har laget parkouren, jeg hater den som spiller parkouren, jeg hater meg selv. Jeg klarer ikke det opp engang! Jeg synes synd på dine seere, de får ikke se hele banen. Det er et checkpoint her da. Er det checkpoint? Ja, på en måte. Det er et sted der du liksom, du faller, men du begynner ikke på nytt. Ja. Så dør du ikke, så slipper du å få 30 fails. Jeg har 33. 34. Jeg klarer ikke det ene hoppet her, din hacker. Du hacker, Ole. Hacker jeg? Ja. Jeg vet ikke hvem som bare hadde vært én gang, jeg. Ja, unnskyld for at jeg bruker litt flyhacks. Nei, jeg gjør ikke det. Ikke hack, barn. Det er farlig greie nå. Hvorfor klarer jeg ikke det en gang, da? Faen, eller? Jævlig. Jeg hoster litt. Det er en fæl forkjølelse. Håper jeg er for langt nå. Ja, ja. Hardcore parkour. Klarte jeg den? Nei. Jeg trodde jeg var i mål, men nei. Nei. Der, endelig kom jeg bort til kobweben. Kobwebe er lett i forhold til dette. Ja, det var igjen, ja. Alle må skrive i kommenten hashtag Ole er noob. Kom igjen. Hvor skal jeg hen? Ole. Hvordan skal jeg vite det? Jeg har ikke kommet opp dit engang. Nei, så flyhack litt mer da. Ja, fordi det går ille på den serveren her. Skal vi se nå. Har du prøvd? Nei. Det er derfor alle skal skrive hashtag Ole er noob, for du prøver å hacke. Jeg tror jeg klarer den. Se nå! GG. Noob! Jeg vant. Ja, uansett, folkens. Takk for at dere så på. Hashtag Ole er noob. Så ja, takk for at du så på. Sleng en like, kommenter, abonner hvis dere ikke har gjort det enda. Så ses vi snart i en ny video. Yay. Ha det bra. Jeg vant. Yay.
Ja, ha det.